President. Kari Henriksen etterlyste flere på talerlisten, og det forstår jeg godt, for dette er en viktig sak. Så er det jo gjerne sånn i Stortinget at når vi har stor enighet om sakene, så er det ikke det store engasjementet. Men jeg har i hvert fall lyst til å takke for at dette blir løftet fram, for dette er en viktig sak. Og nå er det sånn at Kari Henriksen og meg bor i samme landsdel på det praktfulle Sørlandet, og der opplever vi dette som en konkret utfordring i hverdagen, og vi har det nært inn på oss. Jeg er også av de som er oppvokst med spesielt en bestefar som levde sitt liv på sjøen, og det han lærte meg hele tiden, det var at jeg måtte ha respekt for sjøens farer, og det måtte jeg ta med meg også når jeg skulle handle og bevege meg i forhold til andre sjøfarende. Det var de to viktige prinsippene. Og så opplever vi da i dag at fra 3. etasje med blikk fast rettet på GPS-en, så står det altså ingenting om at du skal ta hensyn til andre sjøfarende. Vi opplever stadig fartøyer på sjøen som oppfører seg på en måte som er direkte farlig for andre, men også for seg selv. Og dette forplanter seg fra en generasjon til neste generasjon, og plutselig så er hele dette perspektivet om respekt for sjøens farer og andre sjøfarende helt borte. Det er flott at statsråden også bekrefter at dette nå løftes som sak. Det setter vi veldig pris på. Og jeg håper at dette kunne bli en sak der flest mulig involveres, og så mange involveres at det faktisk blir en debatt i landet om det. For det er da vi virkelig får uttelling for sakene våre. Vi kan gjøre vedtak i det politiske miljø med de som er mest involvert i disse sakene, men vi må løfte denne saken ut. For dette gjelder mange. Det har vært løftet fram ideer om mange tiltak, og det tror jeg er viktig. Og jeg tror vi skal diskutere mange tiltak, og så er det vel ingen enkelttiltak som er avgjørende for hvordan dette skjer, men det som er avgjørende, det er hvordan vi kan innarbeide igjen de gode holdningene. Det viktigste er å hindre uvettig adferd som gir ulykker, som skaper disse situasjonene. Jeg er glad for at Kari Henriksen også var inne på dette med forebyggende arbeid, fordi at samtidig som vi må gripe fatt i de voksne mennene, som det var sagt her, som nok er en stor del av det som er trusselen her, så er det viktig å begynne med de unge og lære de opp. Da er jeg glad for at det i budsjettet er påpekt at for eksempel Redningsselskapet skal virkelig videreutvikle og drive med opplysnings- og forebyggende sjøsikkerhetsarbeid. Utfordringen blir for så vidt, og det må jeg få lov å påpeke, når Redningsselskapet nå altså går ut og varsler at de må redusere virksomheten sin på grunn av manglende bevilgninger. Så det er en utfordring som jeg også ber statsråden ta med, at dette gripes inn i fra flere andre felt. Så han bør nok involvere noen andre statsråder også i prioriteringene her. Selv har jeg flere ganger påpekt den reduksjonen i polititjeneste på sjøen som vi har opplevd i vår landsdel, på grunn av manglende ressurser både til utstyr og til bemanning. For det er nå en gang sånn at tilstedeværelse av politiet gjør noe med adferden vår på sjøen, og derfor er det viktig at det følges opp også i disse budsjettkapitlene. Det håper jeg kan bli en del av de viktige signalene som kommer ut av det arbeidet som nå skal gjøres. Jeg håper statsråden sørger for at flest mulig miljøer blir involvert i debatten. At det ikke bare skjer med de sentrale som har dette som jobb, men at alle kan involveres, at politiske miljøer kan involveres, at ungdomsorganisasjoner kan involveres, på en slik måte at vi virkelig får jobbe med det holdningsskapende arbeidet. Vi er nødt til å sørge for at det igjen kan bli slik som representanten refererte her fra sangen, at vi koser oss på sjøen, at vi gleder oss til å reise på sjøen, at vi ikke er bekymret når vi ser andre komme, og at vi også kan putre inn på kvelden uten å være redd for at ulykker skjer. Voksne må påvirkes, det må være en del av opplæringen og utdanningen, og organisasjonene som arbeider med dette arbeidet må sikres gode vilkår. Jeg gleder meg til denne saken får stor oppmerksomhet.